spesielt hanen da, i land, den fremstår som om opphavet litt obskurt, eller liksom er det en ny gjenstand, eller er det en gammel gjenstand, og hvor kommer den fra egentlig? Og sånn sett så tror jeg at folk føler at den passer veldig inn i mange forskjellige settinger da. Så du ser jo hvordan folk bruker den. Det spennende å følge med på Instagram og sånn, om hvordan folk faktisk bruker ildhanen, og det jo det med at den står jo like godt i et sånn hypermoderne italiensk kjøkken som man gjør på ei tømmerkoie da. Den har liksom evnen til å tilpasse seg og gi mening i forskjellige settinger. Det spesielle med hele prosjektet, det var vel blant annet at produktet kom vel egentlig før vi begynte å tenke på at vi skulle starte en merkevare rundt det. Ja, det var i forbindelse med at vi gjorde den store renoveringsprosjektet med Nedrefoss gård. Ja. Var det jo. For der tegnet vi jo hele interiøret, alle komponentene, stoler, lamper, bord, og gjorde interiøret. Og da liksom plutselig så var vi også ned på de minste detaljene da. Og da dukket jo den lysestaken opp. Det jo sånn med sånne totale prosjekter, det blir litt sånn at bordet fanger. Til slutt så det vanskeligere å la være å tegne alt enn å tegne alt. Så du bare tegner og tegner mer og mer og mer. Men, ja, det litt sånn drømmeoppdraget samtidig som det på en måte også fort kan bli mareritt. Altså, men det var jo interessant for oss å se at vi klarte da innenfor vårt nettverk å hente fram en hel produksjonslinje. Ja, men det må jeg si det med å tenke på, det med at produktet kom fram på blokka, vi ville ha den i restauranten. Men sånn umiddelbart så tenkte jeg først på at den her må ut på markedet. Ja. Og da på en måte var det naturlig for oss å egentlig jobbe opp mot de produsentene vi jobber med, og si at de ville jo finne plass til det her produktet i sin portfolio og få det ut på markedet. Men jeg merket at det var litt sånn lunken mottagelse. Ja. Og da gikk det jo en liten faen i oss, liksom, fordi vi hadde jo så stor overbevisning om at det her er jo et unikt produkt. Og de unike produktene, de dukker ikke opp så ofte heller når man jobber med design, liksom, men vi hadde så stort tråd. Og da var det en siste utveien på en måte. Så jeg tenker jo også at vi hadde jo aldri begynt med dette her hvis ikke vi hadde hatt 3D-printer på kontoret. Nei. Fordi at en ting jo å ha det på skisse, og så har du det inne i på en måte en virtuell verden i 3D-programmet, men å se det fysisk da, før vi tok steg over i støpejern, det var jo kjempeviktig. Vi holdt jo på å raffinere form i mange, mange runder for å være helt sikker på hva vi hadde før vi gikk over i denne her verktøyinvesteringen da, til prøvestøp og sånn. Det at det merket her har vokst fram, det jo veldig knyttet til muligheten for 3D-printing. At vi kan erfare hva objektet betyr før vi flytter oss over i produksjon da. Men også det du var inne på tidligere, det med jeg tror det som kjentes, hva skal vi si, utrygt eller uvant da, å jobbe så skulpturelt med et produkt, har jo vært kanskje det som, hva skal vi si, bygde fundamentet for hva Nedrefoss skulle bli. Nettopp det at de ser at man kan jobbe med en sånn type besjeling av produkt. At produkter får mye mer enn personer, eller kall gjerne en umiddelbar tilknytning da, også til brukeren. Fordi man ser noe mer enn bare funksjonen i produktet umiddelbart, og det ser det jo spesielt kanskje på ildhanen hvor den gjerne avbildes egentlig uten lys, som med lys. Altså den fortsatt en vakker gjenstand uten lys. Det som en flott lampe også fin når lyset av, på en måte. Det er jo litt spesielt å jobbe med et produkt som faktisk har de kvalitetene. Men det har jo også blitt litt sånn, det det vi må se etter når vi skal introdusere nye produkter også i Nedrefoss da, kolleksjonen.